Lørdagskos med Prebz og Dennis. Ok. Velkommen til Vareres leilighet. Hyggelig at dere er på besøk. Takk. Velkommen til Lørdagskos. Hallo! Vi sier Lørdagskos. Hva er det? Hva er det? Challengen? Det blir... Er du synk? Eller Jinx-challenge. Jinx. Den er enklere. Du skylder meg kramp på. Stemmer. Ruben, forklar! Det er... hvis jeg eksempel sier til de to fotballlag, så skal de si det første de tenker på, eksempel... Så vi kan prøve da, for eksempel da. 3, 2, 1, brann! Ja, som tenker seg brann, det er synk. Og da er det jeg, de er synk, og de kan kysse og kose seg. Det er litt på det poeng. Og så da har vi da, vi har to lag. Det er meg og Ruben, vi er brødre, så vi er, burde være synk. Så er Preben og Sandre, de er retards, så de burde være synk. Og så har vi vært på noen dates sammen. Ja. Det betyr ikke at det var veldig lykke. Og så har vi også spurt på Instagram om ting fra dere, så vi kan... Preben og Dennis, følg nå for ekstremt sexy bilder av 4 ekstremt sexy gutter. Første ordet går til Preben og Sandre. Ruben er dommeren, og skal lese om ordet nå. Amerikansk fotball. 3, 2, 1. Steelers. Sa du barn? Barn? Steelers? Det var det jeg tenkte på. Jeg må være ærlig. Ja, det må ikke. Jeg tenkte på et lag. Ja, så husker jeg ikke fornavnet her. Men okay, du ser liksom at Preben overtenkte deg sånn, sånn det bare ball. Han sa ball! Ja, men si det siste i ordet, Ruben sier det. Jeg er ikke synk da. Nei. Ok, Ruben. Nå kan vi vise at dere er det da. Altså, den viktigste. Ah, cringe! Sitter en 0-5, cringe! Kan jeg ikke stemme? Ja, kjør bare. Ok, er du klar? Nei. Det er synk! Wow. Cringe! Donald Trump! 3, 2, 1. Orange! Hva sa du? Orange. Sveis? Nei! Men vi tenkte på... Samme? Nei, du tenkte på noe! Jeg tenkte å si hår! Ja. Men jeg tenkte at det var ikke Ruben, jeg skulle vært meg selv. Ja, for det første jeg tenker på, jeg tenker Trump, så er egentlig sveisen hans. For det har alt vært med tupé-greiene og... Jeg lurer på hvordan han har vært når han nyner seg, det er jeg sånn. Men da har jeg jo vært opp det, hvis jeg er fra opp. Nei, Dennis skal se alt! Da må jeg vært kjønn! Jeg kan lese på en idé til andre. Det første jeg tenkte på når du sa var egentlig... Kring! Jeg har den her. Tenk sånn, da. Tenk sånn. Altså, jeg liker han... Ok, ordet er geografi. Jeg liker at han yter med land og shit. Vi vet hva geografi er, altså. Det er et veldig langt ord, da. Ok, geografi. 3, 2, 1. Norge. Det skulle se grafi. Sånn land og Norge. Jeg er inne på det, da. Det henger jo sammen. Vi er inne på det. Jeg er ikke mye oppi at denne sa land og shit, som var det. Man må huske at Prebens kreativitet er inne på hans tegnespillet. Det kan aldri glemme det, Brøben. Nei, det er en kyrå! Sola! Nei, du tegner en jævla aircondition hver eneste du ser. Fra vinkelen du så. Det var ikke en annen aircondition. Det var bra! Tegnet aircondition fra min vinkel. Flashbacks. Og det er også en da, skir. Skir! Kring! Bil. 3, 2, 1. Yes! Nei! Det er ikke en bil, og jeg sier mye! Ja, jeg visste det ville gå gært. Visste du? Du vet hva det da viser? At du har null tiltro på Dennis og bilmerket. Men ja, jeg forstår hva du mente, og jeg skulle ha tenkt det. Det eneste du har snakket om det siste er jo Jassen. Ja! Nei. Jo! Jo! Enten det er det man kan si. Nei, det er det man kan si. High five! Og det er begge du gjorde slags om da. Jo! Hvis du ser på den her, Dennis, som jeg tror ingen kan bli. Ja, takk. Ok? Pokémoner! 3, 2, 1. Pikachu! Nei! Det har gått fint. På denne her måtte jeg la hit you hard, for å si sånn. Anatomi! 3, 2, 1. Penis! Nei, sånn! Jeg går ikke! Jeg bare liker det jeg ser! Ok, jeg sier anatomi, og så ser jeg Ruben sitt fjes gå fra... Og det
vite. Nei, det er ikke. Det var det eneste alternativet. Kring! Ok, hvis dere gærne er sånn nå, så synes jeg dere egentlig skal kanskje få to poeng. Merk jeg sa kanskje, fordi kan hende at det var så mye folk med at det var dritighet for dem. Blomsterarter! 3, 2, 1... Pikk! Det er jo... Det er minuspoeng, det er ikke blomsterart. Det var planlagt. Ja. Han visket meg gøyre! Vi leder! Vi leder! Vi skal jo pikk da, kom igjen da! Og så tenkte jeg, ok, det er morsomt! Men så, i det du sa, 2, 1, så var det her ikke morsomt. Det var jo sånn no-turning. Og da var det ikke vei tilbake igjen. Så jeg tar det! Grinch! Jeg har en banneord! 3, 2, 1... Pikk! Nei! Yes! Jeg tenkte på pikk først! Det vet vi i meg. Ja, men jeg tenkte liksom, okay, det er jo liksom ikke sånn skikkelig banneord. Nei, nei! Jo, faen, jeg ble mest brukt da. En dickface. Jeg visste ikke om du tenkte på pikk hele tiden. Ja, det er alle veien å tenke på pikk hele tiden. Hva er jeg din venn? Bitt. Hva tenker man inn i av meg selv? Ok, sorry. Hva er det du tror du er det? Jeg vet ikke. Jeg begynte å grille det. Jeg tenker bare på pikk. Det er jo... Det er... You have ruined me! Ok, uklart. Husk at... Liggebesøk. 3, 2, 1... Preben! Ja! Nice! Sær! Selvfølgelig, hva er det du tenker på når du tenker på liggebesøk? Pikk! Kring! Husk ordet pikk er bandet nå. Ja, ok. Ok, er dere klare? Dennis! 3, 2, 1... Dusj! Han hadde ikke noe ord engang. Det var klokka seg! Du tenkte så mye! Du tenkte så... Dritt! Kødd! Dusj! Han sa bror. Takk, bror. Bror. Bra, bror. Bror. Esteridning. 3, 2, 1... Salami! Hva sa den? Hva du sa? Er det to? Nei, jeg skulle si noe, men jeg skulle komme ut av kjeften min på pikk. Men jeg skulle ikke si det. Vet du hva? Jeg orker ikke mer da. Løse seg over. Her er den da. Takk skal du så på. Ha det. Nå drar du ut, for nå er jeg for mye pikk. Så det er ikke min leilighet. Kan du hjem da? Jeg skulle si noe sånt i mørket, men det kom ut. Så bare, nei, nei, stopp, jeg går, ha det bra, jeg går hjem, finn en ny challenge. Skriv i kommentarfeltet, trykk like. Alt greier jeg tenker på. Trykk like på.